kommer dra en stoppa fram när jag sitter här alene. Du måste. Tiden är ute för Thomas Ölbäck. Där har vi tid för Thomas Kahn. Nästa skater ut. Simon Vartenberg. Är du bra, Simon? Nästa skater ut. Thomas Ingebrigtsson. Okej. Thomas, 1 minut från nu. Ska sätta det? Ja, Doggy style. Okay.
Kom igjen! Ja!
need to kick with anybody you don't think it. Finalen er ferdig. Resultatene foreligger oppe i hallen. Om ja, cirka, eller hvis jeg kjører dirt, om en cirka. Jørgen klar? Et minutt fra nå. Sekunder. Nei, unnskyld, siste triks. Ok, takk til Jørgen Aaby. Neste skater fra Vikhallen. Bra nå. Good night.
Ok, bra run av Fredrik Johansen. Tune, du klar? Ett minutt fra nå. Takk til Rune Malvik. Nei, ok. Du klar? Ett minutt fra nå. Takk til Thomas Ingebrigtsen. Ett minutt fra nå. Ok, tid ute for Markus Reitjo. Sekunder. Siste trikk. Ok. Takk til Henning.
Ok. Takk til Espen. Kjetil Aasen. Et minutt fra nå. Yeah.
5 sekunder. Over hele. Thomas! The important thing here is that you asked me what kind of car it is. Han gir seg. Takk til Markus Rautio. Ok. Takk til Thomas. Neste mann ut, Tord Malvik. Thank you.
sekunder. Ok, tiden ute for Tor Malling. Nestmann ut, Kjetil Aasen. 1 minutt. 1 minutt fra nå. Ja, unnskyld. Markus Rautio først. Thank you. Thank you.
Ok, takk til Alex. Take a look.